kan øve deg på formelen I Lumos-utfordringen. Følg meg! Trykk på museknappen for å innsikte Lumos-formelen, og slipp knappen for å sette formelen I verk. Ikke somle nå, Potter. Bruk Lumos på statuen for å opplyse den riktige veien. Lumos! Ganske lyst, hva? Nå kan du krysse avgrunnen og samle utfordringsstjerne. Jeg møter deg etterpå. Thank you.
Nintendo! Lumos! Jeg tror jeg har gått meg bort. Hold opp med det der. Vær så snill. Kjenner jeg deg? Gløgt gjort! Du har funnet min hemmelige høneblundkrok!
All humora! Samle bønner. Det vår hemlighet, hva? Thank you.
bare gå rundt og skumpe borti folk. Det uhøflig, det. Kan ikke bare gå rundt og skumpe borti folk. Det uhøflig, det. Unnskyld meg. Beklager, men jeg snakker ikke med førsteklassinger. Thank you.